Cause I'm gonna stand by you. Even if we bring it down, we can find a way to break through. Even if we can't. Okay, Linn. Vi kommer til å ha det bra. Se, her kommer du. Den helgen. Får du et hvorfor? Fordi vi har hverandre. Og jeg skal passe på deg. Og du skal passe på meg. I'm gonna stand by you.